sinne. Så da får han BCG og ettårsvaksiner 24.8. får han det. Om to dager. Da blir det på onsdag, det er alt sammen. Ok. Ok? Hva slags klokka? Klokka ett. Ok. Går det bra? Ja. Ja. Det er bra. Yay! Å, så stor! Er du blitt så flink? Har han begynt å reise seg, eller? Han står. Ja. Og så begynner på... Å gå langs, ja. Han er så flink! Han smaker. Han liker. Abbas. Han har jo vært så glad i mat hele tiden. Det er, så, det er bra. Abbas. Ja. Og sover da. Sover.